Sørlandet er ved 75 Arena. Det er et voldsomt regnvær her, men det er gulljackpot. 17 millioner kroner ligger i syvepotten. Det er NM-løp. Kongen og Herakles, han er til start i V75-6. Så er det dronningmøte da i V75-4 mellom Åsrudvilja og Ulsrudtia, eller Ulsrudtia og Åsrudvilja. Det er i hvert fall de to hestene alle tror kommer til å duellere der. Hvem vinner V75-1? Taino Destrier har spillerne mest tro på. Han har nummer 5. Vi gir ordet til Ola Slottsveen. En, to, kjør! V75-1 og Sølhesten er i gang. Nummer en viral flush, to Anders US. Forsiktig innledning av 5 Taino Destrier, Anders US til tet inn i første svingen med 3 Independent Baby på utsiden. Med bak til Arvi nummer 1, NY Royal Flush. Veldig bra av 6 Orlando GM fra start. Er først ut av de på tillegg foran 7 Simmer Griff. Så kommer 5 Taino Destrier, liten luke ned til 9 Dan Mølgaard, 10 Braboco. 2600 meter distanse opp til første 500 meter. Vi har en åpning på et 17 litt i underkant på ledende nummer 2 Anders US. Paul Buers hest med 200 igjen til mål. En NY Royal Flush, tredje på innerspor. Tredje innvendig, 3 Independent Baby. Her kommer Bendiksen med nummer 5, Taino Destrier. Annen utvendig, 6 Orlando GM. Tredje utvendig på 7 Simmer Griff. Liten luke ned til 9 Dan Mølgaard, som er i ferd med å tette luken sammen med nummer 10 Braboco. Han legger seg foreløpig til ro på utsiden her, Bendiksen med nummer 5, Taino Destrier. 2 Anders US i front foran en NY Royal Flush. Utvendig 5 Taino Destrier, han utvendig på nummer 6 Orlando GM. Første 1000 meter unnagjort og gikk på et 17. Tredje innvendig 3 Independent Baby. Han utvendig sitter 6 Orlando GM. Tredje utvendig 7 Simmer Griff. Fjerde innvendig på nummer 9 Dan Mølgaard, avslutter gjør nummer 10 i Braboco. Ikke noe tempo å snakke om i Sølhesten. Når 1300 meter igjen står til mål, så leder 2 Anders US. En lengde ned til nummer 5 Taino Destrier. Rygg på lederen nummer 1 NY Royal Flush. Tredje innvendig 3 Independent Baby. Annen utvendig 6 Orlando GM. Tredje utvendig 7 Simmer Griff. Deretter følger avslutningsvis 9 Dan Mølgaard, 10 Braboco. Da har vi en runde igjen til mål alldeles straks. I føringen nummer 2, Anders US, foran en NY Royal Flush. Først i anspor 5, Taino Destrier. Tredje innvendig 3, Independent Baby. Annen utvendig 6, Orlando GM. Tredje utvendig 7, Simmer Griff. Fjerde innvendig har nummer 9, Dan Mølgaard. Avslutteren er i anspor nummer 10, Ibraboco. 700 meter igjen til mål. Angriperne har ikke startet. Det er nummer 2, Anders US, som leder nedover den siste langsiden. Hvor mye har du igjen, Buer? Hvor mye har du igjen, Bendiksen, der du sitter på utsiden med 5 Taino Destrier? Bakfra nummer, så kommer nummer 6, Orlando GM. Kolle kjører til der fremme, galopp for Taino Destrier. Nummer 6, Orlando GM, spiser seg nærmere nummer 2, Anders US, opp mot den siste svingen. Rygg på lederen nummer 1, NY Royal Flush. 7 Simmer Griff haiker med i annen par utvendig rundt svingen. Forsøker i sporen gjør nummer 10 Ibraboco. I utgangen av den siste svingen med grep i anspor 6 Orlando GM. Innvendig har ikke 2 Anders US gitt seg. Lenger ut kommer 7 Simmer Griff. Langt der ute også nummer 10 Ibraboco. Det kjøres fra flere hold inn på oppløpet. 6 Orlando GM har grepet. Så kommer 7 Simmer Griff. Så kommer Ibraboco. Det er nummer 7 Simmer Griff som fester grepet. 7 Simmer Griff og Frode Hamre til topps foran 10 Braboco og 6 Orlando GM. En,
2. Kjør! Sørlandets treårscup 2020 kaldblods er i gang. Innvendig nummer 1, Aprilfaksa, som har to Brottnes Myra rett bak seg. Tre kvikkblesen 20 meter bak. Her kommer nummer 7 Grudeling. Her kommer 8 Grisle Tore GL, som får en pangstart. Galopp for tre kvikkblesen. Deretter følger 6 Magnat. Forsiktig av 4 Kavalere. Nå 5 Prinsen innledningsvis. Vidar Hop med nummer 1 Aprilfaksa kommer først rundt svingen foran 2 Brottnes Myra. Liten luke ned til 7 Grudeling, som har nummer 8 Grisle Tore GL i ryggen. Så noen lengder ned til nummer 6 Magnat. Magnat, som har 4 Kavaleren bak seg, så en 2-3 lengder ned til 5 Prinsen, stykke til 3 Kvikkblesen. 1 Aprilfaksa. Når første 500 meter og gjøres på 34,5. Nummer 1 Aprilfaksa foran 2 Brottnes Myra, 7 Grudeling, 4. er 8 Grisle Tore GL. 5. nummer 6 Magnat. 6. 4 Kavaleren, 7. 5 Prinsen, fortsatt et stykke ned til 3 Kvikkblesen. Det går stille og rolig for seg, og det er Aprilfaksa som anfører. 2 Brottnes Myra får det fine løpet i ryggen. Likeledes nummer 7 Grudeling, så setter Tjomsland litt fart på nummer 8 Grisle Tore GL. Går på nå via anspor 1200 meter igjen til mål. Får med seg nummer 4 Kavaleren. Vi skal straks opp til 1000 meter, som Aprilfaksa åpner i dette øyeblikk på 1.33,5. Da har vi straks 1000 meter igjen til mål av Sørlandets treårscup. Leder gjør nummer 1 Aprilfaksa, i rygg på lederen 2 Brottnes Myra. Først i anspor 8 Grisle Tore GL, annen utvendig 4 Kavaleren, tredje utvendig 5 Prinsen, tredje innvendig 7 Grudeling, avslutter på innerspor gjør 6 Magnat, mens nummer 3 Kvikkblesen har for langt fram. Nummer 1 Aprilfaksa. Straks 700 meter igjen nå, trave for hennes del. Hun har bak seg nummer 2 Brottnes Myra, utvendig 8 Grisle Tore GL. Andre par utvendig 4 Kavaleren. Tredje utvendig 5 Prinsen, tredje innvendig 7 Grude Elling. Fulgt av på innersporet nummer 6 Magnat. Nå skrur han opp tempo ordentlig der fremme. Vidar Hop, han kjører til nå med nummer 1 Aprilfaksa. Hun har en par lengder nå. 8 Grisle Tore GL fortsatt nærmest i anspor, i rygg på lederen nummer 2 Brottnes Myra. I andre par utvendig sitter nummer 4 Kavaleren opp mot den siste svingen. De nærmer seg nå. Her kommer Grisle Tore GL. Vidar Hop kjører hest rundt den siste svingen. Her kommer Tjomsland, den gule mannen, rundt den siste svingen. Kobler grepet direkte, gjør nummer 8 Grisle Tore GL. Nummer 4 Kavaleren forsøker å by opp til dans, men det er nummer 8 Grisle Tore GL som her kommer en 2-3 lengder inn på oppløpet foran nettopp nummer 4 Kavaleren. Aprilfaksa er med som tredje. 8 Grisle Tore GL fortsatt. Kavaleren gjør det bra ut i banen, men det er Grisle Tore GL som har fullstendig kontroll. Gustav Larsen med nok et strålende opptrett. Her kommer hesten til Jan Kjelsen og Jorunn Rialfsen i sulken. Hestens trener Øystein Tjomsland. Grisle Tore GL lett foran 4 Kavaleren og nummer 7 Grudeling. Starten. Utenfra kommer 2 Thai-X Plosive inn mot den første svingen. Galopp for 5 Delight Classic. Lenger ut i banen kommer 6 Jackson Avery. Nummer 2 Thai-X Plosive til T6. Jackson Avery kommer opp på utsiden. I lederyggen sitter 3 Magic Tile. Tredje innvendig på nummer 1 Laylock Classic. Kommer ut av svingen, så er det nummer 2 Thai Explosive som sitter i tet. Frem til annen utvendig har innledet 4 Gandhi BR. Vi skal opp til første 500 meter. Det har gått fort. Vi har en første 500 meter som går etter 1.09,5. En runde igjen til mål. En pigg nummer 2 Thai Explosive 10-15 meter foran 3 Magic Tile. Først i anspor 6 Jackson Avery. Tredje innvendig 1 Laylock Classic. Fjerde innvendig på nummer 9 års ideal. Annen utvendig 4 Gandhi BR. Tredje utvendig 10 Sober Sam. Og fjerde i anspor 11 LA's Magic Moment. Så har vi innvendig nummer 7 Gianluca BR. Avslutter gjør 8 Welcome.
Nummer 2 Thai Explosive flyr nedover den siste bortre langsiden, har åpnet opp 25, nærmere 30 meter nå ned til nummer 3 Magic Tile. Utenfor Magic Tile, Jack Snavery opp til første 1000 meter. Tiden lyder 1.11,5. Inn mot den siste svingen, 2 Thai Explosive vil fortsatt i front inn mot svingen. Jack Snavery kjemper videre i anspor. Kommer de her med 4 Gandhi VR opp som tredje. 3 Magic Tile faller tilbake. Bakfra kommer nummer 1 Laylock Classic. De nærmer seg nå. Nummer 2 Thai Explosive. Her kommer 6 Jack Snavery. 4 Gandhi VR. Bakfra også nummer 1 Laylock Classic i utgangen av svingen. Lite igjen nå for nummer 2 Thai Explosive. Oppløpet kommer til synet når Jack Snavery kommer opp på utsiden. 6 Jack Snavery har vandret på utsiden. Kobler grepet på nummer 2 Thai Explosive. Så kommer også 4 Gandhi VR. Det er nummer 6 Jack Snavery. 4 Gandhi VR nærmer seg mer og mer og mer og mer. Det er nummer 6 Jack Snavery. Der gikk starten for NM 2020 kaldblodshopper. De åpner med galopp på en kapp tidlig. 3 Nordlys Rosa kjapp ut. Utenfra kommer 4 Ulsrud Thea, lengre ut Åsrud Vilja. Ulsrud Thea og Åsrud Vilja side om side går de mot den første svingen. Ulsrud Thea til Tete, Åsrud Vilja på utsiden. Nordlys Rosa sitter i rygg på lederen, andre par utvendig 5 Truhera. Tredje innvendig innleder nummer 10 Finskog Oda. Fjerde innvendig på nummer 2 Tante Ragnhild. Femte innvendig 9 Valle Tiril. Tredje utvendig 7 Oriola. Fjerde utvendig på nummer 12 Sundby Søs. Deretter finner vi nummer 1 Kaptili som sitter i køen. Avslutter feltet de gjør nummer 11 Tangen Elvira. Vi har en 500 meters passering. Den lød på 1.21. Det er under ledelse av nummer 4 Ulsrud Thea. Har nærmest seg nummer 6 Åsrud Vilja. 3 Nordlys Rosa følger med som tredje, sitter på innerspor. Åsrud Vilja går litt inn, litt ut, nå ned igjen. Nå går hun ut igjen. Nå kommer 5 Truera. 7 Oriola med i anspor. 12 Sundby Søs med i anspor. 1200 meter igjen til mål. Det er en duell som pågår. Det er de to hoppe-essene som kjører side om side, anført av nummer 4 Ulsrud Thea. Hun jakter altså sitt femte Norges mesterskap. Ulsrud Thea, NM-vinner fra 2016 på utsiden. Første 1000 meter er unnagjort, går på kilometertiden 1.21. Det holdes ordentlig fart der fremme, og det er 3 hester som skiller seg ut. Galopp i køen for nummer 10 Finskog Oda, 3 Nordlys Rosa, 11 Tangen Elvira. Det er en trio som dundrer av gårde, anført av nummer 4 Ulsrud Thea. Lengden bak i anspor, 6 Åsrud Vilja. 5 Truera er med og slikker ryggen på nummer 4 Ulsrud Thea. På den siste borte langsiden kommer de straks. 7 Oriola har 30 meter fram til de 3 fremste. Fjerde er 8 Lykkemai. Nummer 4 Ulsrud Thea dundrer av gårde. 4 Åsrud Vilja prøver å holde følge, men kommer på etterskudd. Det samme gjør nummer 5 Truera. På vei oppover mot den siste svingen. Det har gått kolossalt fort. Det kan gå mot løpsrekord i Norges mesterskapet. Anført av 4 Ulsrud Thea. Åsrud Vilja gir seg ikke. Hun kommer tilbake. 5 Truera med som tredje. Disse 3 kjemper rundt den siste svingen. Fortsatt Svein Ove Vassberg med 4 Ulsrud Thea. Har halvannen til 2 lengders ledelse. Åsrud Vilja, hun vil aldri gi seg. Hun er like bak. 5 Truera har 2 lengder opp som tredje hest. Det er 30 meter fortsatt ned til 7 Oriola. Inn på oppløpet i NM for kaldblodshopper. 4 Ulsrud Thea, 6 Åsrud Vilja forsøker. 4 Ulsrud Thea, 6 Åsrud Vilja prøver å komme opp på siden. Ulsrud Thea er i midlertid fortsatt klart fremst. Har 2 lengder ned til Åsrud Vilja. Ulsrud Thea, hun tar sin 5. NM-titel. Anita Wergeland, Tore Jan Sørensen, Svein Ove Vassberg, Ulsrud Thea vinner lett foran 6 Åsrud Vilja og 5 Truera. Skal ikke knekke ribbein på deg i dag? Ja, det skal du ikke. Hvor ble jo av den Åsrud Vilja? Har du hørt Nordtug? Hvem er best? Hvem er best? Hvem er best? Ja. Barneskiren. Barneskiren? Ja, fy faen, det gjelder det. Og så 13 år.
13 år. Du kan gå to NM til. Ja, ja, jeg skal være med da. Jeg skal slå ned da også. Ja. Ja, han må jeg gå hjem og trene. Hun har vunnet mer løp enn den har startet. Og så skal hun rett hjem til Jæren. Nå skal hun til Rogaland. Det gleder meg til. Hun har vært 10 år også da. Ja. Det har vært 10 kent noen år. 9 NM, 5 NM-seire. Ja. Ja. Det er helt enormt. Det kunne vært slutt nå. Ja, ja, ja. Altså absolutt. Mellom dere to. Ja, ja. Ja. Men jeg sa da Nita at det var en knalltøff avgjørelse hvis du skulle flytte herfra meg, for at du har prestert på topp av 77% på trippelen og har vært første, andre, tredje mest hele karrieren sin. Tenk de sterkene skulle fått den inn. Det hadde ikke vært lett hvis du hadde fått den inn som trattrener. Nei, det hadde jo... Har du brune drakter igjen, du da? Nei, jeg hadde nok kjøpt meg en ny drakter. Ja. Hvordan var den opplevelsen? Det tok lang tid før du begynte å juble. Ja, det er klart jeg var veldig, veldig usikker. Jeg kjenner jo full tank liksom, i den siste sving, men Åsre Vilje har jo vært fantastisk. Han satt jo bare kilstrømmen og bare kikket på oss forrige helg. Så jeg var jo veldig, veldig usikker, men det var kanon. Det var helt fantastisk. Gratulerer! Tusen hjertelig! Starten. Vi er i gang med V75-5. Det er nummer 1 Carmen Division innvendig utvendig, nummer 2 Tai Athena, lenger ut 5 Jeanette Newport og nummer 6 One Shot Only. 4 Nora As hoppet før bilen slapp feltet, nummer 9 New Action er oppe som femte inn i svingen. Rundt svingen så har nummer 3 Exploit My Day kommet til som femte sjette hest. Galoppleder for 10 Danish Princess. Det roer seg ned når Tom Erik Solberg setter plutselig fart med nummer 9 New Action. Vi har en 500 meter på et 13, trykt av fra New Action. Til 2 Tai Athena som forsvarer seg. Rett bak de to første har vi 6 One Shot Only. Videre på innerspor nummer 1 Carmen Division. Videre følger 3 Exploit My Day. 5 Jeanette Newport an utvendig, 3. utvendig Exploit My Day. 1200 meter igjen til mål. Vi skal straks opp til første 1000 meter. Det har ikke roet seg særlig. Første 1000 meter fortsatt etter 13 med 2 Tai Athena i front. Her kommer nummer 3 Exploit My Day når runden igjen står til mål og blåser rundt i. 3 Exploit My Day, runden igjen foran 2 Tai Athena. Først i ansporen i New Action. Annen utvendig 5 Jeanette Newport. Tredje utvendig 11 Diablo Simoni. Fjerde utvendig har 7 XL Bullets. Tredje innvendig sitter nummer 6 One Shot Only. Fjerde innvendig igjen Carmen Division. Som følges på innerspor av nummer 12 Emma Frost. Ute på den siste bort til langsiden, 3 Exploit My Day, leder han feltet foran 2 Tai Athena. Da får nummer 5 Jeanette Newport marsjordre. Kommer farene via tredje spor, lengre bak har nummer 11 Diablo Simoni begynt å røre på seg. 3 Exploit My Day på vei opp mot den siste svingen, stadig godtgående nummer 5 Jeanette Newport, stadig på vei fremover nummer 11 Diablo Simoni. Forsøker i køen gjør 8 XL Bullets. Ned bak lederen med nummer 5 Jeanette Newport. 3 Exploit My Day foran 5 Jeanette Newport rundt den siste svingen. Bakfra kommer også nå nummer 8 Isabel BR. I utgangen av den siste svingen, her kommer de med nummer 5 Jeanette Newport. Port som skygger nummer 3 Exploit My Day. Lengre bak kommer nummer 8 Isabel BR. 3 Exploit My Day. Jeanette Newport forsøker, men Exploit My Day har kontrollen der fremme. Frode Hamre med Kai Johansen trente. Exploit My Day vinner foran 5 Jeanette Newport, 8 Isabel BR.
slipp i feltet. Han prøver å følge nummer 1, Odd Herakles. For en rakett ut fra start. Her kommer også nummer 5, Rolig Eld, utenfra. 5, Rolig Eld, som går fram til nummer 1, Odd Herakles, og det går rasende fort inn mot svingen. 4, Trollsol, 9, Valle-Mattis, følger som de neste. 4. på innerspor, 2, G. Jerken. Deretter følger nummer 6, Pavefax. Så har vi innvendig 7, Steinfax. Lengre bak ser vi nummer 3, Søndre Jerkeld, og nummer 8, Philip S. Leder gjør den store favoritten, Odd Herakles, som kommer ut av svingen. 1 lengde ned til nummer 5, Rolig Eld. Opp til 500 meters merke kommer de alldeles straks. Det er koldblodskongen Odd Herakles som leder an. Han kommer her til første 500 meter. Tiden lyder 1.17,5. Det er kjapt det på en 2006, men nå tar også Tom Erik Solberg opp og demper. Har lengden ned til 5, Rolig Eld, to runder igjen til mål. Annen utvendig 6, Pavefax. Rygg på lederen 4, Trollsolen. Innvendig 3., 9, Valle-Mattis. Utvendig 3., nå 7, Steinfax. 4. utvendig på nummer 3, Søndre Jerkeld. 4. på innerspor, 2, G. Jerken. Avslutter på innerspor, gjør nummer 8, Philip S. Et vel samlet felt ut på den borte langsiden igjen. Odd Herakles leder an. Odd Herakles med Rolig Eld på sin utside. Vi skal til 1000 meter. Odd Herakles kommer dit på kilometertiden 1.22. I øyeblikket er det lugna gatan med nummer 1, Odd Herakles, når Dag Sveinung Dalen kaster loss. Her kommer 6, Pavefax, skal forsøke å utnytte sin store styrke. Hva gjør Adrian Solberg Akselsen? Han går imellom med nummer 5, Rolig Eld. Det blir kjøring igjen, og nå er det spenning igjen, men storfavoritten leder fortsatt. Odd Herakles på jakt etter sin 3. strake NM-titel. Her kommer Pavefax susende opp på utsiden når 1200 meter igjen står til mål. Han er enda ikke foran 5, Rolig Eld, som enda ikke vil gi slipp på dødens posisjon. Her kommer de opp til passering straks, 1 runde igjen til mål. Pavefax opp på utsiden, legger litt press på nummer 1, Odd Herakles. 1 runde igjen til mål nå. Rygg på lederen sitter 4, Trollsolen. Utvendig andre par, 5, Rolig Eld. 3. utvendig har nummer 7, Steinfax. 3. innvendig, 9, Valle-Mattis. 4. innvendig, 2, G. Jerken. 4. utvendig, 3, Søndre Jerkel. Avslutter gjør nummer 8, Philip S. Straks ut mot den siste langsiden. Hvem kan slå kongen Odd Herakles? Pavefax bryter utover. Da tar han med seg 5, Rolig Eld, bakover. Det er Odd Herakles som leder nedover den siste siden. 4, Trollsolen følger. 9, Valle-Mattis følger. Som 4., 2, G. Jerken. Som 5., 7, Steinfax. 6. er 3, Søndre Jerkeld. 7. er 8, Philip S. Deretter Rolig Eld. På vei opp mot den siste svingen nå. Odd Herakles leder fortsatt. Her kommer 7, Steinfax via anspor. Nummer 1, Odd Herakles på vei inn mot den siste svingen. Leder han med 4, Trollsolen plutselig på utsiden. Annen utvendig 7, Steinfax. Rygg på lederen 9, Valle-Mattis. Deretter 2, G. Jerken. Gjennom den siste svingen. 1, Odd Herakles. 4, Trollsolen gjør det strålende på utsiden. Disse to får nå en luke ned til nummer 9, Valle-Mattis. Forsøker i køen, gjør nummer 3, Søndre Jerkel. Inn på oppløpet. Det er to som kjemper der fremme. Solberg, han minner sin hest om stundens alvor. Odd Herakles svarer på det. Men Trollsolen vil ikke gi seg. 1, Odd Herakles. Trollsolen henger seg på. Men Odd Herakles er fortsatt foran. Er en lengde foran. Han er halvannen lengde foran. Odd Herakles. Trollsolen gjør det glimrende. Han kommer litt tilbake og åpner mål. Odd Herakles, Trollsolen. Odd Herakles, Trollsolen. Kongen vinner. Odd Herakles, Tom Erik Solberg. Lars Romtveit vinner foran nummer 4, Trollsolen, deretter Søndre Jerkel. 3. strake NM-titel. Ja, vi har nesten 4. Jeg skulle vel egentlig ha vunnet i 2017, men det er litt trafikkproblemer der. Så det var bra å få bekreftet posisjonen. Var det noen nerver hos deg rundt den siste svingen? Ja, det er bestandig det, synes jeg. Som sagt, de siste 500 meterne på steierdistanse, det er bestandig spennende, for det vet ikke hvem som sitter tatt med mest på tanken. Men han svarer veldig fint, synes jeg, og jeg så han har ikke dratt noe særlig når han passerer meg siste gang her, så han har ikke hjulpet meg. Du starter han i NM neste år. Nå er du kanskje eierens vurdering. Det blir i hvert fall ikke under ditt flagg hvis han gjør det, eller? Nei, vi skal snakke litt om det etterløpet i dag, som er fair show at det blir, men jeg skal ikke konkludere noe her og nå. Men kan det være at du kommer til å fortsette som trener for han, eller? Nei, det gjør det nok ikke. Det tror jeg ikke. Tror ikke? Nei, jeg er 70 om noen dager, og da er det definitivt slutt. Så jeg får prøve å skape en ny en. Gratulerer med seier. Gratulerer med seier. Tusen takk. Men vi er jo spent på dette. Er det hans siste norgesmesterskap?
Vi får ta en vareoppdeling etter hvert når vi kommer litt lenger utover høsten, men sånn som vi har planlagt så er det det. Men det er jo veldig, veldig vanskelig dette her med en sånn hest. Hvis han skal konkurrere videre, blir det i regi Frasse Fransson da? Han skal til Sverige uansett. Han er fullboket allerede i Sverige neste år. Følelsen av å vinne det tredje strake, litt mer sånn at dette har vi gjort før, eller hvordan? Nei, det er helt enormt. Det er helt enormt. Du klarer jo ikke å bli vant til det. Du, beklager, hadde det vært litt bedre vær, så skulle jeg tatt med den t-skjorta jeg fikk av deg her tidligere i uka for å berømme, hedre kongen, gratulere så mye til hele kretsen. Du får ta den i oppsummeringen. Erik starten. Innvendig nummer 1, Hands Down. Utenfra så kommer nummer 5, Red Shankly RS, lenger ut 6, Red Bar, enda lenger ut 8, Outstanding O. Det kjøres på flere hender. Trykk i front fra nummer 5, Red Shankly RS, som overtar. Får utenfor seg nummer 6, Red Bar, rundt den første svingen. Red Bar som klemmer til på nummer 5, Red Shankly RS. De kjører side om side. Det er kappkjøring i øyeblikket. Det er med 5, Red Shankly RS. Det er nummer 6, Red Bar. Det er 20-25 meter nå ned til nummer 2, Thai Highway. Vi har en 500 meter og kilometertiden lyder 1.07. Det er med nummer 5, Red Shankly RS i front. Rygg på lederen sitter 6, Red Bar. Nærmer seg de to første, gjør nå nummer 2, Thai Highway, som er på innersporet. Deretter har vi nummer 8, Outstanding O. Innvendig har vi nummer 1, Hands Down. Hands Down følges av nummer 11, Jailhouse Banker. 1200 meter gjenstår til mål. Hele feltet kommer klivende nå. Anført av nummer 5, Red Shankly RS. Hvor mye har denne åpningen kostet? Nå skal de opp til første 1000 meter. De kommer straks til 1 kilometer, som er unnagjort på 14. Gått sakte en bit nå. En runde igjen til mål. Red Shankly RS, Outstanding O er på utsiden av en utvendig trekk. Kicking Classic. Andre par innvendig på nummer 6, Red Bar. Tredje innvendig har 2 Thai Highway. I den neste siste svingen, nummer 4, I Am The Tiger, sitter tredje utvendig. Fjerde utvendig har så nummer 10, Ni Massive Speed. Deretter 10, Go Go Hall. Innvendig så 11, Jailhouse Banker og 7, Eddie Arctus. Nedover den siste langsiden. Nummer 5, Red Shankly RS, er fremdeles i front. Foran 6, Red Bar. 3, Kicking Classic er, gjør seg klar. Oppover mot den siste svingen. Ser etter angripere, de er på vei nå. Da styrer Rune Wig ut. Nummer 4, I Am The Tiger. Outstanding O henger på utsiden. Vi kommer her rundt svingen. Da kaster nummer 3, Kicking Classic, loss. Det er nummer 5, Red Shankly RS, fast i ryggen. 6, Red Bar utenfra. Outstanding O. Lenger ut kommer nummer 3, Kicking Classic. Lenger ut kommer også 4, I Am The Tiger. Bakfra kommer også nummer 9, Massive Speed. Helt ut ved Gjerrig, The Arctus. Inn og nedover oppløpet. 5, Red Shankly RS. Det tetner til. For her kommer de. Midt i banen, Rune Wig har satt seg til rette. Han har tatt på seg smilet. Mak nummer 4, I Am The Tiger. Vinnerløpet foran nummer 1, Hands Down, og nummer 9, Massive Speed.
Og hva skal man si? Ulsrud Thea tar altså sin femte NM-titel i det niende forsøket. Hun er dronningen av norsk kalvlottsport. Og kongen da, Odd Herakles, han tar sin tredje strake. Kanskje var det siste gang vi så han i NM. Vi håper vi får se han flere ganger. En flott travdag på Sørlandets travpark er over. Allerede onsdag er vi på plass på Bjerke. Følg oss på hashtag V75 fra klokken 17.30 på gjensyn.